Royal Solskjerming har holdt til her i de samme lokalene siden 1946. Vi har gode kollegaer her. Vi har kollegaer som har jobbet her i snart 40 år. Kompetansen, den er stor. Vi er stolte av å kunne levere norske kvalitetsprodukter som er håndlaget her på fabrikken i Haugesund. Enten det er til deg privat eller til din næring. Leif Jonny Næss startet i 1946 på loftet sitt med å lage persienner. I dag så har vi alt av innvendig solskjerming og også utvendig. Så vi kan hjelpe til med alle utfordringer du har med både varme og lys, innsyn og ja, utsyn. Vi har kunder som kommer innom med produkter som kanskje er 54 år gamle, som viser at vi kan levere kvalitet som kan vare. Vi produserer også markiser, vindusmarkiser, og vi har også screen, slipscreen, alle typer utvendige løsninger du måtte ønske. Så ta gjerne kontakt så at vi kan komme på gratis befaring og gi et uforpliktende tilbud som passer deg.